Ingvild, ja. Nå raser debatten igjen. Hvorfor har vi så mange unge uføre, og hvordan kan vi få flere unge uføre ut i arbeid? Og for partiet Sentrum er det en kjempeviktig debatt. Jeg tror nesten derfor vi ble stiftet, for at flere unge skal komme i jobb, få muligheten til å bruke evnene sine og få inntekt. Men er svaret å ta fra deg sosial trygghet? For i dag så er du ung ufør. Hva er svaret på at du og andre skal komme i jobb og være i jobb? Jeg tror svaret er de støtteapparatene rundt. Det å få funksjonsassistanse for å faktisk ha mulighet, reell mulighet til å komme og få jobb. For det er ikke sånn at alle funksjonshemmede klarer å jobbe og få til alle oppgaver alene. Mens med en funksjonsassistent så kan du også kjøre bil som blind, fordi du har noen som kan kjøre bilen for deg. Så du får til mye flere oppgaver som du kanskje egentlig ikke ville klart å få til. Og så er jo situasjonen det motsatte. Vi vet jo at brukerpersonlig assistanse som mange trenger for å komme seg opp om morgenen og komme seg til jobb. Kommunene gir mindre og mindre timer, og funksjonsassistanse, som du sier, er ofte tomt fra Nav i mars, og hvis du får en jobb i april, så må du vente til neste år med å komme i jobb. Ja. Men dette med å ta fra deg uføretrygda, du jobber også, men du har uføretrygd ved siden av. Vil det gi deg et spark bak, eller slik at du tenker at jeg bare må jobbe når jeg ikke har inntekt? Det er jo ikke alle som er like heldige som klarer å komme seg ut i jobb, og da er uføretrygd eneste måten å faktisk få en stabil inntekt på. Ja, men uten inntekt så har man ikke noe sånn bo. Man er usikker på om man får en på sin middag og greier å betale regningen sine. Er det en god greie å stå i når man skal ut og søke jobb? Nei, jeg tror man må ha de reelle menneskerettighetene sine i bånd først, før man kan klare å finne en jobb og faktisk stå i den. På partisentrum så er det utrolig viktig at vi snakker med, og ikke bare snakker med, at unge som er i den situasjonen vi nå snakker om, er med å bestemme hvordan skal vi legge til rette for at flere kommer ut i jobb. Og da er det helt åpenbart, som Ingvild sier, kommer du ikke opp av senga for du ikke får BPA-assistenten hjem klokka 7 om morgenen, så du rekker jobb, ja, så kommer du ikke på jobb. Har du ikke en funksjonsassistanse på jobben, hvis du for eksempel ikke ser, så er det nesten mulig å gjennomføre en jobb. Og alle disse systemene rundt som er viktige å få på plass. Hjelpemidler som går tom fra NAV er jo vanskelig å gjøre en jobb hvis du venter på en rullestol, ikke sant? Og så har vi alt dette med rehabilitering og sykehus, hvor det er lange ventetider, og man, det tar tid for å bli frisk etter en skade, for eksempel. Ja, det gjør det. Partisentrum, som er stiftet av, og jeg vil si for, men det viktigste av mennesker som er uføre, og som nå skal løfte denne gruppa, og gi makt, politisk makt i denne gruppa, i møte ser vi debatten om flere arbeid. Men la oss nå da bygge ned de samfunnsskapte barrierene først, så er det ingen unge der ute som ikke har lyst til å jobbe. Nei. Lykke til, Ingvild. Takk.